Hallo! Dette blir en liten, veldig kort video som skal forklare kjapt hva parallelle linjer er for noe. Hva det betyr at to linjer er parallelle. Jeg skal bruke et dataprogram for å vise veldig kjapt dette med parallelle linjer. Her, svart linje på hvit bakgrunn. Og en linje som er parallell til denne, den vil gå langs med i en eller annen avstand til denne linjen dere ser. Men egentlig definisjonen er at da vil du aldri krysse den andre linja. Her for eksempel er en annen linje som jeg kan, den kan ligge ulik avstand fra sånn, på den måten. Men definisjonen egentlig på parallell linje er at hvis de blir forlenget uendelig langt i begge retninger, så vil de likevel aldri krysse hverandre. Men avstanden mellom dem kan som sagt være hva som helst. For eksempel så kan jeg ta ligge alle mulige slags retninger og avstander til hverandre, men de vil hele tiden være parallelle. Og hvis du stirrer litt intenst på dette her, så kan det hende du begynner å bli litt trøtt og søvnig. Bare prøv. Matematikk er moro. Matematikk er moro.